Hej folkens! Välkommen in till mitt köken. Idag ska vi laga något väldigt. Jag är en av mina favoriter. Och det är lördagsmoothie! Ja, jag folkens, det är alltid viktigt att börja med basen. Och här har jag några skicklig råvaror. Jag har pizza. Och det som jag har nytt att göra då, det är att ta av själva paprikan här. Och jag kommer tillbaka igen till koffer senare. Och dessa ska då vara nere i blandaren här. Ja, och nu är det jävla viktigt att jag faktiskt har lite syrlighet i den här smoothien. Och då har jag tänkt att köra i lite grann römme. Alltså vitlöksrömmedressing. Här tar vi lite, ja. Och för att vi ska få lite socker i så har jag köpt M. Så då är min favorit. Amm-sjokolade, og jeg tar en hel bondfylling oppi her. Og jeg får ikke hånd oppi, har det greit. Der, vi er spandabene. Sånn, nå har vi sukker, og da er det alltid viktig med litt salt, sånn at du blir tørst. Sånn, og da har jeg skaffet meg chips. Chips er veldig godt å ha oppi her. For det er det som skjer da, folkens. Det er at du kjenner en saltsmak, så gjør deg enda mer tørst. Og da får du enda mer lyst på smoothie. Ja, nå har vi endelig fått alt sammen opp i blenderen. Og det er nesten klart. Så er det veldig viktig å endelig kunne få lov å åpne colaen. Og trykker på, og så skal jeg lage smoothie. Da er jeg ferdig, smoothien ferdig, så nå skal vi helle den opp i glass. Her må vi fylle i. Ok, nei, nå skal jeg smake på herligheten her. Smoothien, lørdagssmoothien. Åh, det var godt. Men dette her var veldig godt, folkens. Men det som er greien her, er at hvis dere lager dette her i rundt 12 uker eller noe sånt, så kan jeg love dere en ting, at da kommer det til å skje mye spennende ting med dere. Nei, da kommer dere til å få diabetes 2 og utlagt tarm. Ja, jeg vet hva jeg snakker om der. Fordi at jeg har, utlagt tarm jeg også. Så nå skal jeg snart bytte kateter. Ja, veldig hyggelig, folkens, at dere følte med her i dag. Har dere lyst til å lage denne smoothien her til folk dere kjenner, så kommer oppskriften her. Ha det bra, jeg heter Roger Nielsen.